I dag tar jeg tak I Coops slagord om at storhandel lønner seg. Men hvem det egentlig lønner seg for? Det kunden, eller det Coop selv? Hei! Hei, hei, Harald. Emilie. God dag, velkommen til Coop. Takk skal du ha. Skal vi gå inn en tur, eller? Handle litt, ja. Det kan vi gjøre. Få ta den største kurven når du på Coops. Ikke sant? For storhandling, det lønner seg. Det alltid billigst. Hva sier du? Ja, det alltid billigst å storhandle. Men hva dere legger I storhandling? Storhandel, det betyr at du får enten store forpakninger, sånn som du får her, får du da 5 liter med såpe, eller at du kan kjøpe 4 sjokoladeplater for en billig penge, eller 5 pizzaer for en 100-lapp, og 8-pakning med brus og sånne type ting. Så du får stort volym for en billig penge. Ja, så det lønner seg å kjøpe liksom større ting. Større ting. Og mer ting. Men du, jeg trenger en brunost, ja. Her var brunosten. Tar vi den største, da? For det lønner seg, eller? Hvis du glad I brunost, så det som regel lurest å kjøpe den største. For her står det at denne koster 81,28 kiloen, og den 80. Per kilo, ja. 63. Ja. Men da lønner det seg jo... Da lønner det seg egentlig å kjøpe 2 små, ja. Og det skal du ikke gjøre. Det dessverre sånn som skjer innmellom. Ja. Men som jeg skjønner veldig godt blir forvirrende for kunden, som har den oppfattelsen at det skal være billig å kjøpe stort. Ja, ja. For hvorfor det noe vits å kjøpe den nå? Akkurat sånn så det ikke så jækla god grunn, da. Nei, men da kjøper jeg den lille, da. Kjøp den lille. 2 små. Ok. Hvis det gullsalami, synes jeg godt. Det. Da lønte meg seg med den store. Men her også det jo dyrere. Dyrere å kjøpe stort. Ja, det nok en gang noen som har sovet litt på prisavdelingen. For nå så lønner det seg jo å ta 2 små framfor en stor. Ja. Ja, da blir det sånn, da. Nå får du få fylt opp kørja di. Det får vi til når du kjøper 2 av alt. Kaviar må jeg ha til eggene mine. Kaviar har vi rett fram, vet du. Og da det den store som lønner seg, selvfølgelig. Eller hvordan var det? Nei, det var vel snart som vi må gjøre om igjen på det slagordet der. Ja. For her det... Men her var det ganske stor forskjell. Ja. 96 og 121. Men jeg skjønner også at det dårlig butikk å kjøpe stor type. Ja. Kjøpe 2 små, ja. Da må vi kjøpe 2 små. Ja. Da gjør vi det. Men det jo ikke sånn vi vil at folk skal fylle opp kurven, da, når vi kjøper 2 og 2. Så her har vi opplagt en jobb å gjøre. Nok en gang så finner vi et hull I systemet vårt. Men du, jeg blir litt forvirret. For det står jo at det skal lønne seg å storhandle. Ja. Men så har du vist seg at den nødvendigvis kanskje ikke... På de produktene her så det veldig dårlig eksempel, ja. Så der har du jo helt rett at der passer det slagordet dårlig. Men jeg må ha litt potetmos. Ja. Men jeg blir litt forvirret her igjen, fordi at her det da en... potetmos som vanlig, og så har du da en potetmos med gressløk. Den ene koster da 7. Jep. Og den med gressløk koster 25 kroner. Det jo godt å ha I oppi, men at den skal koste 18 kroner å pelme en neve med gressløk oppi potetmosen, jeg litt enig I at det var voldsom prisforskjell. Ja, men da det kanskje mye gressløk oppi da. Det nok, tenker jeg. Vi får se. Ja, 1%, ja. Fordi jeg kjenner jo at det fristende å kjøpe den, og så bare putte litt gressløk oppi. Ja. Ja. Men da gjør vi det. Skal vi gjøre det? Ja. Da gjør vi det. Men da trenger vi bare 1 denne gangen her. Ja. Ja.